heter Triana Iglesias, og jeg på modelljakt. Det brasilianske bikinimerket Porto BR, de på utkikk etter en ny modell som skal reise til Brasil og gjøre en fotoshoot, der hvor jeg skal være coach. Du trenger ikke å føle at du ser ut som en modell eller har noen spesiell fasong, men det du trenger, det masse selvtillit, godt humør og utstråling. Så da kan du gå inn på portobr.net, og så kan du melde deg på. Så kan det hende at vi ses i Brasil. Lykke til!